Hei og velkommen til min kanal Oksi kan litt om alt. Min kanal for folk som liker naturen og bruker naturen, og også for folk som liker å lage mat. I denne videoen vil jeg dele en enkel kakeoppskrift på havregrynskake. Oppskriften er enkel, og kaken smaker veldig godt. Det tar ikke lang tid til å lage denne kaken. For deigen trenger vi havregryn, hvetemel, sukker, bakepulver og smør. For kremen, sukker, egg, rømme, vaniljesukker. Fyll en dippbolle med havregryn, sukker, bakepulver, hvetemel. Rasp av kjølt smør. Kna alt godt sammen, til det dannes smultredeig. Kremen lager vi i en annen bolle. Pisk egg og sukker sammen. Tilsett rømme og vaniljesukker. Pisk alt sammen. Til luftige krem. Smør kakeformen, som ca. 20-25 cm i diameter med smør. Fordel deigen i et tynt lag. Etterpå legg et tynt lag med krem. Og veks på denne måten flere ganger. Siste lag er deig. Til slutt rask 30 gram frossen smør på toppen. Bak kaken i oppvarmet ovn på 180 grader 45 minutter. La kaken avkjøles i formen. Og kaken er ferdig. Oppskriften finner du under videoen i beskrivelsen. Hvis du liker videoen, sett en like under videoen, og abonner på kanalen min, Oksi kan litt om alt, og bli inspirert.